Ja, god advent. Vi sang det her til å begynne med i dag. Han roper ut et nådens år, vår nød ved ham en ende får. Det skal vi få stanse for i dag, denne frelseren som kom til jord. Vi skal fortsette med å be. Ja, kjære Jesus, takk at du har et navn som vi kan få lære å kjenne. Et navn med så deilig en klang, et frelsernavn som vil føre oss inn i din himmel. Jeg ber om at vi må kjenne deg, og at du må kjenne oss. At du må ha vårt navn skrive i livets bok, og at vi kan få ha vårt mål for livet hjemme hos deg. Jeg ber om din velsignelse over ditt eget ord, at det kunne bli oss til evig nytte og gavn. Amen. Vi skal lese teksten fra Lukas 4, fra vers 16 til 22. Lukas 4, vers 16. Og han kom til Nazaret, hvor han var oppfostret. Etter sin sedvane gikk han på sabbatsdagen inn i synagogen, og han sto opp for å lese for dem. De ga han da profeten Jesajas bok, og da han hadde åpnet boken, fant han stedet der står skrevet, «Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har sendt meg for å forkynne for fanger at de skal få frihet, og for blinde at de skal få syn.» For å sette undertrykte fri, for å forkynne et nådens år fra Herren. Han lukket boken, ga den til tjeneren og satte seg. Alle som var i synagogen hadde sine øyne festet på ham. Han begynte så med å si til dem, «I dag er dette skriftens ord blitt oppfylt for ørene deres.» Alle gav ham vitnesbyrd og undret seg over de nådens ord som lød fra hans munn. Det er første søndag i kirkeåret, og teksten vi har lest er fra starten av Jesu offentlige virke. På kort tid siden så var han blitt døpt av døperen Johannes, og deretter fristet i ørkenen i 40 dager. Nå vender han hjem til byen han vokste opp i, til Nazaret. Og der i hjemtraktene så er hans høyeste prioritering, det er å oppsøke synagogen for å høre opplesningen av Guds ord. Og så reiser Jesus seg for å lese. Tenk det, denne gutten de har sett vokse opp. Tenk dere det mindre, en gutt som vokser opp iblant deres midte, en av dere. Hvis det er en krangel, så gjør han hva han kan for å dempe krangelen. Hvis det er noen som sier noe, så er han ikke med på det som er stygt. En som er mild. En som er god. En som aldri gjorde noe galt. Jeg har tenkt på de som har vokst opp sammen med Jesus. Det må ha vært spesielt. Vokse opp sammen med en som var syndfri. En som aldri, aldri gjorde noe galt. Og alt han gjorde var godt. Og så reiser Jesus seg for å lese der i synagogen. Der med de som kjente han. Dere kjenner meg. Det er noe helt annet. Det er en synder som står her. Men der sto det en som var fullkommen. Så leser han ordet. Og så gir de ham profeten Jesajas bok. Og så leser han. Og det gjorde han ikke for første gang. Vi leser de versene før. At han lærte i deres synagoger. Og ble prist av alle.
Nå var han på hjemplassen, og Jesus gjorde som han pleide, og ville lære sine hjembygdinger hva skriften formidler. I synagogen så ble det lest på sabbaten små avsnitt fra loven av 7 personer. Så ble det lest fra profetene med en utlegging til, og her var det Jesus fikk lese. Om han leste noe som var oppsatt for den dagen, eller han valgte avsnittet selv, det sier ikke teksten noe om. Men ingen av delene er en tilfeldighet. Jesus er ordet, og han vitner gjennom ordet om hvem han er, og hvorfor han er kommet til jord. Så ordene som Jesaja fikk som en profeti 700 år før, de handlet om Jesus og hans virke. Så var det et løfte om Messias for folkene som levde frem til Jesus komme. Og nå kunne ordene formidle hvem Jesus virkelig var, og åpenbare for folket. Det er Messias som er her, midt iblant oss. Han som har vokst opp iblant oss. Han er den lovede Messias. Så var nok forventningen hos mange at denne Messias-skikkelsen, det skulle være en jordisk konge. En som skulle løfte det jødiske riket opp til gamle høyder. Men Jesus viser at hans komme og oppdrag, det er først og fremst av åndelig karakter. Når Jesus skrev ned, Jesaja skrev ned denne profetien, så var det i kraft av at Herrens ånd var over ham. Men nettopp denne Herren, i sønns person, er det nå som leser Jesajas ord. Og han er selv oppfyllelsen av profetien. Og denne Herren, altså Faderen, har salvet sønnen til hans gjerning, nemlig å forkynne evangeliet for fattige. Og så leser Jesus teksten. Noen få vers, så setter han seg ned, og alles øyne er rettet mot han. I dag er dette skriftens ord blitt oppfylt for ørene deres. Det må ha vært underlig å ha vært i synagogen i Nazaret den dagen. Gjentatte ganger kan vi i evangeliene lese om at Jesus blir spurt, «Er du Messias? Er du den som skal komme?» Og her sier han det på en indirekte måte. Den eneste måten profetien kunne vært oppfylt på, var at han var selve oppfyllelsen. Han har sendt meg for å forkynne for fanger. Han har salvet meg. Det er jeg som er den som er salvet. Det er Jesus som er den som er salvet. Og et slikt utsagn, det vakte reaksjoner. For folket trodde jo de kjente Jesus. De trodde jo han var Josefs sønn. Og selv om de reagerte, så oppfattet de Jesu ord som nådens ord. Ikke som blasfemi eller vranglære. Men leser vi videre etter denne teksten, så kan vi lese at Jesus ble forsøkt styttet ut for et stup. De hadde møtt Messias. De hadde hørt han utlegge skriften. Men de trodde ikke på ham, tok ikke imot ham. I alle fall ikke denne dagen. Tenk det. Høre Jesus selv utlegge ordet og ikke ta imot det. I Lukas 7 så leser vi at døperen Johannes sender 2 av sine disipler til Jesus for å spørre om Jesus er den lovede Messias. Jesus helbredet nettopp da mange mennesker, står det. Og så siterer Jesus på nytt de samme ordene fra Jesaja. Og for min del så kaster det lys over disse ordene hos Jesaja. For til døperen Johannes så fortelles det om blinde som ser,
lamme som går, spedalske som blir renset, døve hører, døde oppstår, og evangeliet forkynnes for fattige. Men døperen Johannes, han får ikke høre om fanger som får sin frihet. Johannes sitter fengslet for sin tros skyld. Men han får ikke høre at fanger får sin frihet. Jesus kunne valgt et hvilket som helst avsnitt i Bibelen når han skulle gi Johannes en hilsen. Allikevel så gir han akkurat denne hilsenen. Og døperen Johannes, han visste nok godt hva som sto der, og visste nok godt hva Jesus hadde utelatt. Han er trolig anfekta. Hvorfor sitter jeg her? Jeg har jo ikke gjort annet enn det som er rett. Og så får jeg høre om at lamme går, døve hører, blinde ser, men jeg får ikke høre at jeg skal få min frihet. Hvorfor, Jesus, hvorfor hilser du meg med disse versene? Jeg som så gjerne vil bli fri. Det er en annen frihet jeg snakker om. Det er en åndelig frihet. En frihet ifra synd. Det er ikke din manglende evne til å se i ditt jordiske øyne som er problemet. Det er mangel på åndelig syn vi må få hjelp med. Evnen til å ikke kunne gå. Evnen til ikke å kunne oppfylle Guds bud. Det er der vårt problem ligger. Men så er det kommet en som skal forkynne et nådens år. En som skal forkynne evangeliet for fattige. Som skal forkynne evangeliet for deg. I din fattigdom. I ditt fangenskap. Der synden holder deg så fast. En som vil ha deg hjem. Akkurat sånn som du er. Ikke med din synd. Nei, den har han tatt bort. Den har han naglet til korset. Men han er den som vil. Han er den som kan. Han er den som har som mål å få deg hjem. Gjennom å frelse deg. Det er akkurat som om Jesus sier til Johannes, «Jeg er Messias, jeg er oppfyllelsen av skriftene, men du vil fortsatt sitte fengslet.» Som en bekreftelse på at jeg er den salvede, så vil jeg vise min allmakt gjennom helbredelser, gjennom tegn, gjennom undre. Ja, fanger skal få sin frihet, men du, Johannes, blir ikke løslatt fra fengselet. Ikke fra ditt jordiske fengsel. Men fatt mot, for du er fri. Du har møtt evangeliets ord. Du vet hvem jeg er. Se der. Guds lam som bærer verdens synd. Du vet at den helbredelse et menneske egentlig trenger er av åndelig art. Det fengsel et menneske trengs å fris fra, det er fra synden og djevelen og den evige fortapelses fengsel. Og der er du fri, Johannes, til tross for dine lenker. Det er brukt et bilde om det som skjer der evangeliet høres for første gang. Jeg husker jeg var i Afrika. Jeg var i Tanzania, en plass der det var noen misjonærer som var nærmest for første gang. De hadde bodd der en stund. Og så var vi hjemme hos denne familien, og så kom far og noen av barna hjem. De hadde hatt møte på torvet her i byen. Og så kom den ene gutten inn. «Mamma, mamma, vet du hva vi så i byen? Vi så en mann som hadde en ond ånd.» Og jeg tenkte, det var akkurat som å være her i evangeliet, i en måte Jesu tid, en mann med en ond ånd. De opplevde disse tegn og under som følger evangeliet. Fungerer som en bekreftelse på Guds allmakt
og tilstedeværelse i sitt eget ord. Men når ordet har fått lyde over ei tid, så er det som om det avtar med disse undre og helbredelser og tegn. Folket har fått høre. Vi trenger ikke disse tegn og under for å bekrefte at Jesus er Herre. Guds ord er sant. Folket har fått mulighet til å møte Jesus i forkynnelsen, og ordet er det egentlig. Tegnene, det er kun en hjelp i ordets tjeneste. Vi ser det i Jesu egne ord når menneskene ba om tegn. De har skriftens ord. Når de ikke tror det, så vil de ikke tro selv om noen står opp fra de døde. Guds ord, det er mektig til å sette deg i frihet. Vi trenger ikke å søke Gud på grunn av tegnene. Vi finner han i hans eget ord. Vi ser av Jesu ord at han skal forkynne for fanger at de skal få frihet. Forkynne at de blinde skal få syn. Forkynne. Ikke helbrede. Ikke sett i frihet, ikke gi syn. Så selv om han gjorde disse fysiske hendelsene, gjorde disse tegnene og undrene, så er det forkynnelsen som er det avgjørende. Det vesentlige. Og så møter vi det med disiplene også. Når de kommer på nye plasser, så blir de fullt av under og tegn, og gradvis så forsvinner disse underne og tegna. Men forkynnelsen lever videre. Men så kan vi av undrene forstå at folket ville ha Jesus som konge. En som kunne fri de fra romerne. En som kunne mette alle. En som kunne lege alle. Men alt dette hadde som hensikt å peke mot det egentlige. Evangeliet skal forkynnes for fattige. For mange år siden så leste jeg en vurdering av Løvgren sitt forfatterskap. Løvgren som har skrevet «Våre lamper slukner» og flere bøker med det. Og så skriver han om persongalleriet der. Han kaller den artikkelen for «Synd og sosiologi». Båtbygger Lingeid, som vi møter i «Våre lamper slukner», var en sann kristen, mens grosserer Mobeck var en hykler. Mennesker med høy sosial status trengte ikke Gud og stolte på sin menneskelige rikdom, mens mennesker fra lavere samfunnslag måtte ha noe utenfor seg selv og klynge seg til. Ja, ofte er det sånn. Lettere for en kamel å gå gjennom et nåløye enn for en rik å komme inn i Guds rike. Men det er ikke jordisk rikdom skriften sikter til når det snakkes om at evangeliet forkynnes for fattige. Nei, det sikter til syndegjelden et hvert menneske har, men ikke alle har fått øye på og fått problemer med. Det er nådebudskapet til den som ikke har noe å vise til, når det møter Guds fullkommenhetskrav for å komme inn i det himmelske, evige riket. Evangeliet forkynnes for fattige. Ikke de som var fattige, men som snart skal få skikk på det, men for alltid være på tiggeplassen. Hvordan er det med deg? Har du fått skikk på det? Til denne boka til Løvgren, der møter vi en som har gitt seg over til Gud. Og så spør denne båtbyggeren, hvordan er det med deg nå? Du var så fæl til å banne før, du. Å ja, men jeg skal passe på å holde meg nå. Ja, så du banner inni deg. Ja, men jeg skal passe på at du ikke slipper ut. Og så sier båtbyggeren, du har begynt å leve før du ble levende. Synd er ikke noe vi får skikk på. Noe som vi vinner over på en sånn måte at vi blir fride for evigheten. Synd er noe vi får tilgitt.
Og så får vi en trang til å ligne Jesus. Men frelsen ligger i tilgivelsen. I at evangeliet forkynnes for fattige. Ikke for de som har fått skikk på det. Evangeliet er et budskap om tilgivelse for synd og for misgjerning. Ja, det er noen uttrykk som jeg stadig vender tilbake til. Å bomme på målet. Det ble ikke sånn som jeg hadde tenkt. Det kom så brått over meg. Og så gjorde jeg noe som var galt. Men så er det et uttrykk for synd i Bibelen, som jeg er så uendelig glad forstår. Han er soning for våre overtredelser. Jesus, han soner for de syndene der du vet hva som er rett, og du vet hva som er galt, og så gjør du det gale med viten og vilje. Det er en overtredelse. Synder som du vet er brudd på Guds vilje før du gjør de, og allikevel gjør. Evangeliet, det forkynnes for fattige. Forkynnes for deg som til stadighet kjenner deg fanget av syndens garn, lik døperen Johannes som var fanget i Herodes Antipas sitt fengsel. Så har evangeliet kraft i seg til å sette i frihet fra syndens skyld, men også syndens makt. Samtidig så er en kristens erfaring at vi ikke blir fri det gamle mennesket, slik at vi resten av vårt liv må kjenne på denne dobbeltheten. Simul justus et peccator. Samtidig synder og rettferdig. Så når Jesus reiser seg i synagogen denne dagen og leser det fra Jesaja, så er det nåden i egen person som reiser seg. Det er ikke lenger en tanke, et løfte, et ord som folket kunne klynge seg til. Men det er Herren selv som står der og steget ned for å frelse sitt folk. Han ble født i en stall i Betlehem julenatt, og noen år senere enn denne hendelsen, så henger han på Golgata og gjør frelsegjerningen fullbrakt. Jesus forkynte et nådens år denne dagen, og i dag er det også deg forkynt et nådens år. Et nådens år som kan gi deg evig liv. Ikke bare et år, ikke bare en dag, et evig liv. Men den ser ikke etter din fattigdom. Ser ikke etter hva du ikke kan, hva du ikke får til. Hvor vanskelig og vrangt det er på alle måter. Det er et nådens år. Et ufortjent budskap. Så er den fattige i ånden. Den er uendelig rik og salig. For den har all sin rikdom i Jesu frelsesverk og nåde. Ja, kjære Jesus. Takk for at du kom til jord for å frelse syndere. Takk for at du kom for jord for å frelse meg. Og jeg ber, kjære Jesus, at du kunne få vinne plass og skikkelse i oss, så vi kunne være vitne for de menneskene vi møter. At de også må få høre dette evangeliet som forkynnes for fattige. At de også kunne få bli kjent med deg, bli satt i frihet, få del i det evige himmelske riket. Takk for syndenes forlatelse. Takk for Golgata. Takk for ditt rensende blod og ditt hellige liv,
som kan være all vår frimodighet og all vår rettferdighet framfor Gud. Vi har det i deg, hva vi trenger. Se til hver enkelt, og må du drive etterhøst iblant oss, så vi kan få være med hjem og inn i himmelen. Amen.